Møt Gustav. Det er ikke noe asfalt her, jo. Dette skal bli hans beste sommer noensinne. Jeg heter Grine. Har du lyst til å være med på en ridetur? Det er så fint det er, Gustav. Jeg kaller det for paradiset mitt. Wow, en levende traktor. Hils på Gråtass. Og sånn får Gustav en ny venn. Den som ikke har gjemt seg mot, den må stå. Fant jeg Gråtass. Hva? Putter jeg såkorn oppi her? Ja. Interessant. Så hvor lenge skal dere være her? Hele sommeren. Da kan jo dere være med på det store bondemarkedet. Det er pølsespisekonkurranse, flotteste grønnsakskonkurranse og dyretalent i det. Alle lurer på hva mestergården skal finne på i år, tenker jeg. Og vinner vi i år, Gustav, så har vi 50 priser. Du begynner å miste grepet, gammeren. Jeg kommer nok til å vinne alle premiene på markedet i år. Ikke alle. Den er jo megadigger! Men ikke alt går etter planen da geita Houdini kommer til gården. Geita har tatt hundevoksene mine! Der! Der er den! Ta de hundevoksene! De var så store, jeg trodde det var et putetrekk. Ja, gå og ta den da! Ja. Den geita er ødelagt av gurken min! Det er ikke Houdini sin skyld! Den skal vekk! La meg få fikse dette! Vær så snill! Vi skal melde oss på talentkonkurransen. Hvis Houdini vinner, kommer gammelfar til å bli kjempeglad. Houdini får bli på gården. Kom igjen, Gråtass, kom igjen! Kom an, Gråtass! Hvor er den møkkageita? Gråtass. Gøy på landet. På kino i vinterferien.